riktig god tirsdag alle sammen. Det en grå og trist tirsdag i Merida. Men vi jo bare glad for at det ikke regner. Ja, dere så hvor nær det regnet var i forhold til Merida. Det var jo bare rett nå for oss. Men vi kommer til å gå klar det. Vi kommer til å få en dag uten nedbør, men også uten sol. Ikke de helt store temperaturene heller. Det typisk langbukse og tette sko i dag. Vi håper at det blir bedre til helgen, men det gjør vist ikke det ifølge langtidsvarslet. Det ser ikke så voldsomt lovende ut. Etter langtidsvarslet kommer som vanlig noen bilder fra Stavanger, og så det slutt en gammel videoblogg fra i sommer. Ja, som dere ser så har det regnet bittelitt i Stavanger, men det skal vist gi seg. Det skal bli bedre vær igjen i Stavanger. Jeg ønsker det. Best med bra vær i Stavanger. Nå kommer det en gammel videoblogg fra i sommer. Ja, hola amigos. Jeg er Plasencia nå. Sitter på en uteservering som ca. 25 meter fra Puerta del Sol, solporten. Ja, så der er solporten. Og der er det stedet hvor vi avslutter gårsdagens videoblogg. Men vi må jo først starte med noen bilder av elven Herte i dag også, synes jeg. Ja, Herteelven den gir virkelig Plasencia en ekstra kvalitet. For byen ellers er nok så miksa. Det er mye fint og gammelt, og vanvittig mye stygt og nytt. Ja, det er jo bare sånt at alt som er nytt er stygt, og alt som er gammelt er fint. Ikke sant? Det er jo bare sånn det er, ikke sant? Jeg mener, se på gamle Stavanger kontra de greiene de har satt opp der så sjøhusene til Øgreis sto. Altså, nå har det kommet opp noen sånne grå og triste kasser. Det er hvis det er et hotell det der. Det synes jeg helt på trynet det de har gjort i Stavanger. Vet du at de hadde planer om å fylle igjen Breiavatnet også, og bygge Benten jernbanestasjon midt i Breiavatnet? Men heldigvis så var bondforholdene for dårlige, så det fikk de aldri til. Ja, nå skal ikke vi snakke om Stavanger, for vi er jo i Plasencia nå. Midt i bilden nå, Carrefour. Det er alltid godt å vite hvor henne Carrefour er når du kommer til en by. Så nå vet dere det. Det er rett over bruen, og så i rundkjøringen så er det rett frem, så kommer du til Carrefour. Det er noe av det viktigste når du kommer til en ny spansk by. Ja, så kan det også være viktig å vite hvor henne du får billig drikke. Og det får du bare på Barabel. Dette her bildet her, det er av busstasjonen i Plasencia. Rett med siden av ligger parkeringsplassen til taxiene, men ikke tro at du finner noe taxi der om kvelden. Det gjør du bare ikke. Men her er altså Barabel, rett med siden av busstasjonen. Og her er det billig å drikke. Og så er det et særdeles koselig miljø, og så får du noen kjempesvære gratistaper. Det er sånn at en øl og en taper, så er du stappmette. Nå drakk vi to øl og spiste to taper, og har faktisk gitt opp alle planer om å spise noe sånn formiddagsmat i dag, altså. Nei, det er et nydelig sted. Og så fyller de halvliterene godt opp. Og det er ikke så lite viktig bare det, sånn at du får litt valuta for pengene. Ja, det har vært en ganske varme dag i dag i Plasencia. Men det har ikke vært over 40 grader, så det er ikke noe å klage på. Det er egentlig helt ok. Og så detter jo temperaturen i hvert fall ned til sånn 24-25 grader i natt da, så vi får nok sove godt uten å bli plaget av varmen.